Fredrik Skagen, landskap med kulehull. Til Eva, som åpnet øynene mine for den rikeste av de fattige. Det gjør meg deprimert å tenke på at det å male, selv når man lykkes, aldri betaler tilbake hva det koster. Vincent van Gogh i et brev til broren Theo. Mens skuddene smalt i utkanten av Saint-Rémy de Provence sommeren 1890, var det bare én som reagerte. Pasientene i det hvite asylet, det vil si epileptikerne, de schizofrene og de håpløst sinnssyke, hadde nemlig nok med sitt, og betjeningen visste at det bare var doktor Peyrons sønn og hans kamerat som drev skyteøvelser mellom de gamle trærne.